Nu tann borgerlige vongren i førskom politikk kommer drassande vi Lars Løkke Rasmussen til førjar, og på henda måten fer han at blanda seg beinleis opp i til førska velstrøye. Ja, men så fer jeg eisne å løyva mer at blanda med beinleis ut til danska velstrøye. Det såleis at Javnarflokken den eneste flokken som hertil hever boa pura klars fra at vi færra av stola en danskare reiarestjøten, og i så fall at det vil bruk for okkara ekvøv at vi vera avgjørende. Det gjør vi til vi en parster av de norrländske javnavar-familjene som til en og for at vi for å verja rettendene til Taimo Veike og omboa og ahoamalen til Taimo Veike som har bruk for en sterskon fellesskap. Jeg vet ikke, hva skal sås til sendingene som var i TV2 i Gjørskvöldet? Det var en sending om omstøvner av omkring danskon dagstånden, som, ja, det var jo ikke tespelige mynter som vi så, ja, beinleis forsømmelse av bøttene som genga av dagstånden. Det mynter som nevan færa fra de fleste av okkom atter. Men det eisne uimynden av en øyla karravum borgerlig politikk som har vært ført i Danmark de siste årene. En borgerlig politikk som borgerlig politikk jo alltid myndaver av, det sparingar av velferøyjon, det privatiseringar av grunnleggende tjenestun, og det skattalattar til de velbjergave. Altså, hese troi, det sparingar, det privatiseringar, og det skattalattar. Det sørger vi fer etter fer. Dette ikke en politikk som vi ikke stola, og vi vet eisne at dette politikk som gonger utover føringar. Det føringar som bosidande i Danmark, men eisne føringar som har bruk for danskon tjenestun. Vi skulle ikke gjøre oss bortere enn hva vi tog at dette her til dømes noe som rekar føringar som leser utenlands, har i tavere spartar milliarder av kroner av danskon utbyggingarstånd. Det eisne noe som ganger utover førska kjøklingar som har all nøyvan tørv og gåen helsetjenesten fra det danske helseversjonen. Det aldeles eisen nega som gonger dyr førjer, da i Danmark i den grad sakka afterur da det kommer til klimapolitikken. Og nu så vi da eisene av dagstående økene at okkara bøtten, okkara syskjene bøtten som genga av dagstående i Danmark, de vera eisene offrei av de borgerlige politikken som mellom annet Lars Løkke Rasmussen har vært garante fire. Hese senest i årene. Så ikke vi eisne en brøyting i Danmark. Javnarflokken vil feien fra nyer og tryggja en danska reiastjøten, og tog fer jeg kære velgere å heita til om å komme ved mer av valg og velge et størst rett førest javnarombå av folketing.